President. Etter at statsbudsjettet ble lagt fram, så synes vi i Høyre at det ble avdekket et ganske så stort sprik mellom politiske mål og midler, godt eksemplifisert gjennom biodieselsaken. Det handler om at folk skal ha tillit til at statlige ordninger varer over tid. Det handler om trygghet for investeringer, både for kjøper av et produkt, selger og produsent av et produkt. Og det handler om at neste gang staten innfører nye ordninger, ja, så vil kanskje folk ikke respondere sånn som staten og samfunnet ønsker at man skal gjøre, rett og slett fordi at man ikke lenger tror på at staten vil stå ved sine løfter. Flertallet peker i merknadene til saken på, sitat, «Det er behov for langsiktighet i virkemiddelbruken, sånn at aktørene har forutsigbare rammevilkår». Det merker vi oss, og nå er finansministeren tilbake i salen, og jeg vil utfordre finansministeren til å svare på om den merknaden, om han synes regjeringspartiens formulering i merknaden er dekkende for biodieselsaken, og vil også utfordre neste taler, Lundteigen, om Lundteigens syn på dette, som har egentlig fulgt forslagsstillerne ganske bra. Det er også bemerkelsesverdig at SV, som er saksordfører i denne saken, ikke benytter muligheten til å komme et reelt flertall i Stortinget i møte. Det nok en gang viser som man protesterer for all verden, man er med på ferden, selv om man er saksordfører i en sak. Klimautfordringene gjør det nødvendig med ny teknologi og nye produkter. Dette er dyrt, det tar lang tid, og det krever både mye penger og tålmodige eiere. Ofte vil nye produkter være dyre i en oppstartsfase, og vil ha da behov for avgiftslettelser i en periode. Dette er det relativt bred enighet om, men det er fortsatt ikke politiske føringer hvor lenge sånne fritak og hvor lenge sånne stimuleringsmidler skal vare. Og det gjør de altså utsatt for politisk risiko, tautrekking, og ofte er et lett offer for sene nattetimer i regjeringskonferanser. Gjerne uten andre begrunnelser enn den populære provenyen. Det vi i forslagsstillerne fra Høyre reagerer på, det er at man får systemer som er sårbare, og som bidrar til umiddelbar endring av rammevilkår, uten at signalene er gitt på forhånd, for bedrifter som er i en oppstartsfase med ansvar for millionverdier i lån. Det er ingen tjent med, Dersom produksjon av andre generasjons biodrivstoff skal være konkurransedyktig i en introduksjonsfase, er det avhengig av fritak fra autodieselavgiften, hvis ikke forsvinner det norske hjemmemarkedet. Det er derfor behov for en gjennomgang av avgiftssystemet for drivstoff for å skape forutsigbare og stabile rammebetingelser som kan sikre fremtiden for klimavennlige drivstoff. Dersom det er innført midlertidig fritak for ikke-klimarelaterte avgifter for nye drivstoff, må det tidlig tilkjennegis hvor lang tid avgiftsfritaket skal gjelde, sånn at produsenter og forbrukere kan tilpasse seg dette. Jeg opplever at saksordfører kommer oss litt i møte helt på avslutningen, og det betyr at vi har noen forventninger til statsbudsjettet. Det må altså etableres forutsigbare kriterier for hva slags avgifter man skal innføre, og hva slags avgifter man skal unnta for nye klimavennlige drivstoff, og hvor lenge fritakene skal være. Men det er ikke sånn at alle kostnader med bilbruk er like, som finansministeren og saksordfører later til å innbille oss. For viktige kostnader ved bilbruk er ikke generelle, hverken kø, støy, ulykker, forurensning og veislitasje. Saksordfører påstår at det meste av bilbruken skjer i byene. Vel, Norsk Petroleumsinstitutt sier at det meste av bilbruken, faktisk så mye som 85% av den, ikke foregår i byene, men faktisk i Distrikts-Norge. Og der er det mindre press på veiene. Avgiften tar heller ikke hensyn til kvelds- og nattkjøring og antall personer inne i bilene. Staten må bruke avgiftssystemet for å bidra til at det ikke blir ulønnsomt å velge miljøvennlige drivstoff. Det bør derfor fortsatt være fritak for autodieselavgift på all biodiesel, ettersom dette fortsatt er en introduksjonsfase. Men når virkemidler avskaffes, oppstår det problemer for dem som satser på nyutviklingen, som investert i produksjonsanlegg, kjøpt ny, dyrere bil, i tillegg til at subsidieringsordningen videreføres. Sånne feilinvesteringer innebærer samfunnsøkonomiske tap, som finanskomiteen bør være spesielt interessert i å korrigere. En måte å unngå dette på er altså å varsle i god tid om at virkemidler som kommer vil bli avviklet innenfor et visst tidsrom, eventuelt når en markedsandel har blitt så og så stor. Avslutningsvis vil jeg ta opp representantforslaget fra Nikolai Astrup og meg selv.